Hei, jeg heter Martin, og jeg jobber i Ravnerhus. Vi er et firma som spesialtilpasser hus for kunder, med tegning og søking og alt som er nødvendig for å komme gjennom den prosessen. Og i tillegg til det så har vi noen egne prosjekter som vi bygger for salg. Og de skal vi ta deg med på en runde på nå. Her i Kobberveien, her har vi for salg en tremannsbolig. Her som vi står nå, så er det en leilighet på ett plan, som er 170 kvadratmeter stor. Han har 4 soverom, og 2 bad og stort vaskerom. Det er en perfekt leilighet med god tilgjengelighet for alle aldersgrupper. Da har vi kommet ned i underetasjen i Kobberveien. Her er det delt opp i 2 leiligheter. Leilighetene er på 80 kvadrat per leilighet, og de er med 2 soverom og vaskerom og en egen bod. Da er vi kommet på Littlåsen på Ravnanger, nærmere bestemt Littlåsen nummer 18. Her har vi for salg 2 store tomannsboliger. De er på 200 kvadrat hver enhet. Disse boligene har en fantastisk beliggenhet øverst på Ravnanger, og de har sol fra morgen til kveld. Fantastiske tomter. Disse boligene regner vi med skal være ferdigstilt rundt jul 2016. Her er vi kommet på Varene på Erdal. Og her bygger vi 2 tomannsboliger. Det er faktisk 2 av de er reserverte, og 2 av de har vi fortsatt for salg. Boligene er på 160 kvadrat, og de har 4 soverom, 2 stuer, 2 bad og vaskerom. Og en fantastisk utsikt, som du ser.